Direktesåing er et hett tema om dagen, og selv om myndighetene lokker med økonomiske insentiver, og flere kan vise til gode avlinger, det mange som spør seg, vil det fungere for meg? Og hvilken type såmaskin bør jeg da kjøpe? Vi tok en prat med Jan Stabbetorp i Norsk Landbruksrådgivning, da han besøkte ett av mange forsøksfelt som blir anlagt for å lære mer om temaet. Direktesåing er en litt usikker metode. Det kan gå veldig bra, og det kan gå ganske dårlig. Så det om å gjøre å legge forholdet så godt som mulig til rette for at veten skal etablere seg nå i høst. Nå det jo ypperlig såltid. Vi på 7. september, så det en flott såltid. Så forhåpentligvis så får vi etablert en god høstveteplante nå i høst. Det mange som har fått en god kornavling i år, og da blir det også mye halm. Hva utfordringene med halm og direktesåing? Sånn som nå, så halmen seig. Så når du kommer sånn som her med en skålmaskin, så har den lett for å stappe halmen ned i såfura, og så legger den såkornet opp i halmbosåa. Og det der det dårlige spireforhold for veten. Vi bør ha kontakt med jord, da vi mye sikrere på en god etablering. Halmen brytes ned, så lages det litt spirehemmende stoffer, og det blir dårligere om med fuktighet i der såfrøet ligger. Her det jo vist litt, demonstrert litt forskjellige halmsnittere. Altså, kan det komme til nytte? Jeg tviler på at det løsningen. Det blir like mye halm. Halmen like seig. Skålmaskiner vil stappe den oppkutta halmen nede i såfura. Og da blir veldig mye av såkornet liggende i den halmen. Så jeg tror kanskje heller minst mulig halm på bakken. Altså, ideelt sett så ville jeg helst at det fjernet halmen, da vi mye sikrere på resultatet, men nå det jo relativt lite behov for halm, da. Et godt forår og sånn, så vi må vel regne med at vi må så med halmen på plass, og da ønsker vi minst mulig halm og best mulig fordelt halm på bakken. Men du nevner jo skålmaskiner, og de snitter jo ned, og da blir det jo ingen jordarbeiding, kan være. Men her det jo også vist med jordarbeiding. Hva tenker du? Her det jo kjørt med en skålseksjon foran sålabbene, og roter halm og jord mer sammen. Og det vil jo bli mer jordkontakt på såfrø. Så jeg tipper på at når vi kommer igjen her om 14 dager, så oppspiringen bedre der du har gjort en form for jordarbeiding. Men det jo klart det effektivt å ha med deg jordarbeidingsskålene på såmaskinen og unngå to operasjoner, men du går jo glipp av tilskuddet da. Ja, nå det jo 200 kroner målet i tilskudd for direkte sådd høstkorn, så du kan jo tåle en litt dårligere veteavling og likevel komme ut i pluss på bondlinja. Så det må du jo da ta en vurdering på. Jordarbeidingen og kostnaden med det nok til og meravling du får med jordarbeiding nok til å dekke opp tapet du får i tilskudd. For det altså så fort det noe som roter i jorda, så tilskuddet borte. Ja, når det går en skålseksjon foran, så blir det mye jord på overflata, og da har du ikke samme erosjonsdempinga som du får med rein direkte såing. Sånn er regelverket for RMP. Og her det jo havrehalm, og den seig. Gjerne kanskje den seigeste halmen vi borti, men dette kan være at det fungerer bedre i annen type halm. Sånn rent teknisk så tror jeg nok kanskje at det litt lettere med bygg og vete halm enn havrehalm. Havrehalm den seigeste halmen, men havre en god forgrøde for høstvete og andre årsaker og mindre sykdomspress. Så havre tror jeg egentlig en undervurdert forgrøde. Det. Og vi ser mange ganger vesentlig bedre avlinger etter havre enn med bygg og vete som forgrøde. Jeg så akkurat noen svenske tall, og de opererer med 20% mer avling for gode forgrøder i høstvete. Og da det klart det aller beste jo erter, råkebønner og oljevekster, men havre ikke mye dårligere enn disse beste forgrødene. Og du gårdbruker selv, så du kan jo sette deg inn i dilemma da, hvis du skulle kjøpt ny såmaskin i disse dager. Du ser hva politikere legger insentiver for, og det sånne fine forhold som nå. Hvilken type såmaskin hadde du kjøpt?
Nei, det tror jeg ikke noe veldig enkelt svar på. Det mange typer såmaskiner som kommer på markedet nå, og som blir tatt inn I noen få av hver. Og vi skal jo prøve dem ut mer etter hvert. Jeg må vurdere jorda si. Hvor stort areal du driver? Ja, hvor stor kapasitet må du ha? Hele tiden så det jo, skal det jo bli lønnsomt dette her, og for veldig mange av oss som ikke driver så veldig store arealer, så det veldig fort gjort å handle bort hele overskuddet fra kendrifta, og jeg mener det mål, og det skal sitte igjen med litt selv, og da må maskinutstyret tilpasses den gården den har. Så jeg har ikke noe enkelt svar, men diskuterer gjerne med folk gode og mindre gode løsninger. Ja, for hvilken rolle det Norsk Landbruksrådgivning tar I denne her diskusjonen her? Nei, vi skal jo nå prøve å sammenligne direkte såing med ulike maskiner med mer tradisjonelt utstyr. Kommer til å anlegge en del felt nå I NLR Øst I høst I samarbeid med kornprogrammet til bondelaget I Akershus Østfold. Så da får vi jo litt tal etter hvert, men vi trenger jo mange år. År veldig ulike. Vi så jo så sent som høsten 2019, hvor det ble sein såing av høstkorn, og hvor direkte såing var en taper. Veldig mye av det areal som var direkte sådd I fjor høst ble jo tatt opp igjen, fordi at det var for sent, det rakk ikke å etablere seg godt nok på høsten. Direkte såing tar lengre tid på å etablere et godt bestand. En litt komplisert høst, en fin våran, men deretter en tørke. Altså, det lå jo an til å bli litt så som så I år, men allikevel så det mange som blitt positivt overrasket. Ja, jeg tror det ble, mange har fått større avlinger enn det en egentlig hadde tørt å håpe på. Så det viser jo betydningen av en fin våran, og det å få sådd tidlig, det en veldig god start for kornproduksjonen. Det har vært drømmeforhold for dem som driver med innhøsting. Ja, jeg kan vel nesten ikke huske å ha vært med på så fine forhold. Treska veldig mye korn ned mot 15 og nesten lagringstørt. Så eneste utfordringen har vært en god del etterrenning, der det var tørrest I juni. Der man har slitet en del med ujavn modning. Men det har rettet seg det også. Nå har vel etterrenningen etter hvert blitt moden, så ting har gått bra. Det som så litt trist ut, liksom. Så det har vært en kjempefin høst. Gårdbrukere her I distriktet, hva er den beste tipsa og råda fremover for dem nå? Nei, jeg tror han skal satse på å drive jorda si på en miljøvennlig måte. Vi skal dyrke mye høstkorn, for det der vi tar de største avlingene. Og vi skal vurdere hele tiden økonomi, hva er som egner seg på min gård, og ikke nødvendigvis gjøre som alle andre. Gode råd. Takk for praten.